you're ready, we'll be on the way in a few minutes. Omaha Airport Sola. Please remain for 12 minutes. Stavanger! Er dere klare? Du vet ikke om noe kult å gjøre mens man her og må slå ihjel noe tid? Nei, ikke utenom disse her. Hva da? Fidget spinner. Fidget? Fidget spinner. Det var bare tull, altså. Nei, jeg bare tuller. Jeg kommer inn, jeg sier ifra. To sekunder. Det var bare tull, altså. Det er bare tull. Det er ikke noe heis utpå her. Det er bare kamera der. Det er til alle sammen. Just a joke. Det er kamera der. No elevator. Ja. Ja, det er vann. Hva skal man gjøre i Stavanger? Hva bør man gjøre i Stavanger? Hva bør man gjøre i Stavanger? I can speak Norway. No, I'm not in Stavanger. Oh, sorry, we don't have time. I'm talking English more. Sorry, don't. You're not from here. Oh, not from here. Unnskyld, hva bør man gjøre i Stavanger? Jeg liker det. Jeg liker Stavanger folk, akkurat som alle andre nordmenn. Liker byen, liker været. Tror du dette kommer til å bli bra, ja? Neida. Skal ikke kødde med sånt, vet du. Ikke i disse tider. Det er bare tannbørste. Og klær. Mabilis. Mabili. Jeg vet ikke hvordan det uttales. Telenor Young presenterer gutten som trodde festivalen startet i dag.